Hei! Vi skal nå bruke Office fra Microsoft for å vise litt om utforming og overganger i PowerPoint. Andre presentasjonsprogrammer har tilsvarende muligheter. Utforming det handler om utseende og har en egen toppmeny her oppe. Mens overganger det handler om hvordan man skifter fra ett lysbilde til et annet som også har en egen toppmeny her oppe. Vi begynner med utforming. Når vi har utforming aktivisert, så ser vi de ulike bortover her. Vi kan også klikke her og få opp flere andre. Holder vi musepekeren over, så får vi en forhåndsvisning av hvordan foilene vil bli seende ut. Jeg velger nå den, og ser at alle foilene blir preget av dette utseendet. Det gjelder også for eksempel tabellen. Det gjelder smartfigurene. Og i dette tilfellet også diagrammet som vi her har brukt. Vi ser også at når vi har valgt et tema, så kommer det opp ulike varianter av det temaet, ulike fargekombinasjoner. Kanskje jeg heller vil ha grønt, velger det, og ser at dette kommer da opp på alle foilene igjen. Det finnes også andre muligheter ved å klikke her. Andre typer fargekombinasjoner, skrift, effekter eller bakgrunnsstiler. Det er veldig viktig å ikke velge for mye her, slik at det blir forstyrrende for budskapet. Vi kan også velge lysbildestørrelse, så formatet på det. Her ser vi det, muligheten, for at det er en som er standard 4:3, og et brevformat, sånn som er aktualisert i dette tilfellet. Dette gjelder også for notater og støtteark, om de er stående og liggende og så videre, som du kan gå inn på egendefinert her og stille. Jeg velger nå å gå over til å vise litt om overganger, og klikker da på toppmenyen her. Hvis vi står på et bilde og har valgt overganger, så ser vi at vi får ulike forslag her. Vi kan også klikke opp her for å få flere, men nå velger jeg først den ene, så ser vi en forhåndsvisning av de ulike. Det var del. Her er en som heter vis, forskyvning. Så mange ulike. Kan også her velt, altså det finnes utallige mange muligheter. Hvis man går og velger, så kan man prøve seg litt og velge de forskjellige. Og leke seg med det. Men det gjelder akkurat det samme her som det gjelder for utseende. At man ikke velger så mye at det blir forstyrrende i den endelige presentasjonen. Legg også merke til at vi har noe som heter effektalternativer her, som man kan gå inn og stille litt på. Man har også muligheter til å fortelle hvordan man skal skifte fra et bilde til et annet. Vanlig standard er ved museklikk. Det gjelder da så enter-tastene eller piltastene, som det virker. Men vi kan også stille inn varighet, slik at man skiftes automatisk, eller at man da etter klokkeslett og så videre her sånn. Ulike, hvor lenge mange sekunder et lysbilde skal vises. Hvis man har for eksempel også bestemt seg for en, da, for eksempel at man velger den del, og man er fornøyd av det man vil ha, kan man også klikke på bruk på alle, slik at dette blir likt. Så kan vi gå tilbake til folien, så kan vi klikke på forhåndsvisning, så ser vi hvordan dette da fungerer. Hvis jeg går på neste bilde, så ser vi også med musklikk at det var på samme måte i og med at du har alt den samme.